med brøk i eksponenten. Kan man utvide potenser med brøk i eksponenten? Svaret på det er ja. Og da har vi en eksponent på denne formen, og da ser vi at brøkken her, potensen, har en brøk. Og i dette tilfellet er grunntallet a. Er det en sammenheng mellom potenser med brøk og den n-te kvadratrot? Svaret på det er også ja, og vi skal se nærmere på det i denne videoen. Definisjon av potens med brøk i eksponenten. La a være et reelt tall som er større eller lik null, og la m delt på n være en vilkårlig brøk. Da er altså a opphøyd i mn. Det er altså den n-te kvadratrota av a opphøyd i mt. Den er da veldefinert. En kommentar. Kvadratrøtter kan alltid skrives om til potenser, og vice versa. Og skal vi velge kvadratrøtter eller potens, det er faktisk smak og behag. Så vi har altså at a opphøyd i mn er altså en n-te kvadratrota av a i mt. Det er den generelle sammenhengen som er veldefinert. La oss se på spesialtilfellet m lik 1. Da blir denne ligningen redusert til dette. For det vi har gjort her er å ta den m-en og sette den lik 1 der og der. Og vi ser også at m-en er 1 der nå. Så den brune ligningen til høyre er altså et spesialtilfelle. La oss se på ytterligere forenkling, eller ytterligere spesialtilfelle, nemlig å se på når n er 2. Altså n lik 2, sånn som dette. Da blir ligningen dette. Altså, vi har n lik 2, så sett n lik 2 der nå. Og da har vi a opphøyd i en halv, og det er det vanlige kvadratrota. For når det ikke står noe spesielt i kvadratrota, så mener vi da opphøyd i en halv. Så, en kommentar. Regnereglene for potensene gjelder også for potenser med brøk. Så det vi lærte om i en tidligere video, nemlig disse reglene her nå, gjelder også om vi bytter ut eksponentene her, potensene her, med brøk. Så, vi har altså a opphøyd i mn. Det er det samme som n ganger n til kvadratrot a i mt, men vi kan sette den opphøyd i m, både inni eller utenfor kvadratrota, det kan vi faktisk velge. Altså potensen kan settes utenfor kvadratrotstegnet dersom vi ønsker. Så det ser vi i den røde pilen her nå, at i den ene så er m-en innenfor, og i den andre så er den utenfor. Det kan vi altså velge, de er like begge to. Så la oss se på et eksempel med potenser med brøk i eksponenten. Skriv uttrykkene som en potens og regn ut ved hjelp av potensreglene, og skriv svaret til slutt med kvadratrot når vi ser på dette uttrykket her. Så la oss løse. Vi starter her, og det første vi gjør er å skrive altså kvadratrota opphøyd i en halv i stedet for kvadratrot. Så skriver vi tredje kvadratrota opphøyd i en tredjedel. Så da har vi skrevet om n til kvadratrøtter, og vi skriver det som brøkka i potensen i stedet for. Så har vi gjort denne omskrivingen. Og hva er det vi har gjort i denne overgangen? Jo, vi har skrevet det fire tallet her, fire, som to i andre. Hvorfor det? Jo, for da ser vi at begge disse faktorene her har to som grunntall. For da ser vi at vi kan si at to ganger en tredjedel er to tredjedeler. Og da ser vi at da kan vi bruke en av regnereglene for å bare si det samme grunntall, så kan vi nå slå sammen disse der. Og vi bruker altså denne regneregelen da. Altså, det uttrykket her har vi brukt den regneregelen oppe til høyre for å få til. Fordi, som sagt, at 2 er grunntall for begge faktorene. Så har jeg gjort følgende. Det er at jeg har bare tatt noe og ganget med 3 oppe og nede på den ene brøken. Og jeg har ganget med 2 oppe og nede med den andre brøken. Hvorfor det? Jo, for da ser vi at da har vi 6 som fellesnevner. Og da har vi altså en fellesnevner som er brukt der, 3 sjettedeler og 4 sjettedeler. Og da får vi 7 sjettedeler. Hvorfor får vi det? Jo, fordi at det der er jo fellesnevneren, og 3 pluss 4 er 7. Da kan vi da bare legge sammen dem, forutsatt
at disse to brukene har samme nevner, fellesnevner, i dette tilfellet tallet 6. Og da skal vi til slutt også skrive det som kvadratrot, så da er vi ikke helt ferdige. Vi har ett steg til, nemlig da skriver vi det som sjette kvadratrota av 2 oppe i de sjuende. La oss ta et eksempel om rente. Og dette her er et eksempel vi har fra en tidligere video, så vi skal gjenta det eksempelet her. Men se at det, når vi kommer ut i regninga, så er det et lite steg vi gjør forskjellig. Vi tar utgangspunkt i renteformelen, som er altså å sette penger i banken-formelen, om du vil. Vi skal bare ta den formelen i denne, dette eksempelet for gitt, for at vi skal senere se på, ved en annen anledning, så skal vi se på det her, hvordan vi utleder og beviser en sånn formel, og forklare den. Men nå skal vi bare ta den for gitt, og vi setter inn altså 100 000 som plasseres i banken i år 0, altså et innskudd på 100 000 i år 0. Og etter 4 år så er den totale kapitalen, rente inkludert, vokst til K4, som er 125 000. Så indeksen 4 nede til høyre i K-en her, indikerer da at det er den kapitalen vi har etter 4 år. Og K0 er da det innskuddet vi har når vi setter inn penger i år 0. Så den indeksen der er viktig. Vi skal finne renta R. Så det lille R vi skal finne, det betyr at vi må bruke renteformelen der oppe til å løse ut R alene. Så la oss gjøre det. Prøv å løse ut med hensyn på R alene. Og da starter vi med renteformelen. Og det første vi har gjort er å dele på K0. Det er akkurat samme som vi gjorde sist gang. Og får dette uttrykket. Men så kommer forskjellen. Det vi nå gjør er å opphøye hele ligninga opp i en fjerdedels potens. Altså, vi tar venstre sida og opphøyer i en fjerdedel. Og vi tar, og der vi tidligere tok fjerde kvadratrota, som her kommer forskjellen. Så vi tok fjerde kvadratrota før, men her tar vi opphøyd i en fjerdedel. Og da gjør vi det både på venstre side og på høyre. Tar hele høyre sida og opphøyer i en fjerdedel. Så det vi gjør på venstre sida, og vi også gjør på høyre. Så ser vi at neste steg da blir dette her. Og det vi nå ser på høyre sida, at vi kan stryke den fireren der mot den fireren der. Det er altså fjerde potens og en fjerdedels potens er inverse operasjoner, i den forstand at de strykes. Og det vi står igjen med da, er bare det uttrykket her, som vi da ser at vi har 1 pluss r oppe i de første, om du vil, for det er bare en eneren oppe i eksponenten der som overlever, kan du si. Men et eller annet oppe i de første er jo bare uttrykket sjøl. Så den oppe i det første kan vi bare droppe. Så setter vi da den eneren på andre sida, for det vi ønsker er å løse ut lille r alene som renta. Og da får vi dette bokstavuttrykket. Så atter en gang, legg merke til det at nå har jeg bare regna med bokstaver, ikke sett inn tall. Hold your horses. For det at mange er veldig hissige på å sette inn tall tidlig, og da blir det mye skriving. Så vi regner på bokstaver så lenge vi kan, det er en viktig lærdom. Så da har vi løst med hensyn på R alene, og det eneste som gjenstår da til slutt, er å sette inn tallene. Så da skriver vi opp formelen igjen, og så kommer tallene som vi hadde oppgitt i oppgaven, opphøyd i nå en fjerdedel, som vi ser, der vi tidligere hadde en fjerde kvadratrot. Så det der er definitivt kalkulsarbeid, det er jo veldig få som tar dette i hodet, og da er svaret 0,0574. Konklusjonen blir at dersom renta er 5,74%, så øker kapitalen fra 100 000 til 125 000 i løpet av 4 år. Det er tolkninga av det vi har regna på nå. Så en liten kommentar. Dette er rett og slett renta oppgitt med desimaltall. 0,0574. Dette her derimot er renta oppgitt i prosent. Og vi kan velge om vi oppgir det ene eller det andre. Det ene er like godt som det andre. Men det vi har gjort da, at hvis vi skal oppgi det i prosent, så tar vi desimaltallet og ganger med 100. Så det der er rente oppgitt i prosent. Som sagt, folkens, det er viktig at vi forstår når vi skal gange med 100 og hvorfor. Og det er da at å oppgi rente i desimaltall er minst like bra. Men ofte så vil vi, eller blir bedt om i oppgaven om å oppgi det i rente, for da vet vi det er av 100. Og da tar vi bare desimaltallet og ganger med 100, og da må vi ha prosenttegnet etterpå. Så lille r er her 5,74% rente. Det er det av den renta de fikk i banken i det tilfellet her. Konklusjon. Man kan ha en brøkk i eksponenten. Det er nå konklusjonen av det vi har lært, nemlig a opphøyd i m delt på n. Kvadratrøtter kan alltid omskrives til potenser,
og vice versa, som gjør det ene eller det andre, det, sånn som dette her, da ser vi at a opphøyd i mn er det samme som nt kvadrat av a i nt. Så vi kan her gå begge veier. Og husk også det spesialtilfellet at et eller annet opphøyd i en halv er det samme som kvadratrot. Så det går an å bruke uttrykk også uten å skrive kvadratrot, bare opphøyd i en halv, det er samme tingen. Så skal vi bruke kvadratrot eller potens? Faktisk, så det er smak og behag. Så hvis det ikke er oppgaven sin eksplisitt det ene eller det andre, så kan du faktisk velge det du synes er best. Og de fleste behersker potenser bedre enn kvadratrøtter, så er du mest komfortabel med det. Go ahead.